Pakke. Lyspepen, da. Skal vi se. Inn med den der, sånn. Ja, skrevet bakke, er det ikke det? Ja, du har en onkel til. Du visste ikke om han. Oi, du har kommet til. Hør på nytt, ja. Ja, filmer vi det? Ja. Ok. Hei, André. Hei. Dette er din onkel. Hæ? Ja, du har en onkel til. Nei. Du visste ikke om han. Hæ? Så er det mulig. Ja, jeg er ikke helt i god form. Ja, det ser jeg. Ja. Så, kom og rett til saken. Hvis du ja. Ser på dette nå, mm-hmm. så har jeg gått for denne verden. Nei. Er du død? Gått til min kjære. Åja, oh, bare til min kjære, ja. Ok. Så, du er min eneste arving. Hæ? Og derfor skal du få arven min. Yes, ok. Er det bra? Men, oh. det er en liten hakevelde. Ok. Arven er på 1 milliard kroner. Hva haken er det på nå? Det er jo... Ja. Det er helt sant. 1 milliard kroner. Sweet. Nei, du jo. Får ikke sånn snurten av det, fordi ja. Det er en hake. Hake, ja, så er det en hake, ja. Ja. En hake, ja. Ja. Ikke sånn en hake. Ja, nei. For at du skal få den milliarden, ja. Så må du vise at du kan bruke pengene som er tjent. Ja, ja, det er det. Bruke dem på underholdning. Ja, men det fikser jeg fint at du har en... Hvis du klarer å bruke opp 70 millioner kroner Oi, neste måned, det er mange backup, de neste 30 dagene, ja. Så skal du få milliarden. Yes, det har vi alle backup. Så ikke får du ingenting. Å nei. Ja, nei, du kan ikke bare kjøpe masse ting og ødelegge det. Ja, nei, det er ikke lov. Da skal du katter mine ta pengene selv og gi dem til uveldedige formål. Uveldedige formål? Ja vel, det var jo ikke sånn. Ja, det er helt sant. Ja, nei. Ok. Så advokater mine skal følge med på det, følge med på regnskapet ditt, og du kan godt leie tjenester til en fornuftig pris, og du kan ikke gi bort penger til vel det de gjør tiltak eller noen ting. Nei, du må bruke pengene. Ok, men det er ikke noe problem. Hvis du enda ikke har brukt det opp, når det går 30 dager, får du ingenting. Ja, jeg bestiller masse spiller, vet du. Det er ingen problem. Så kan man kanskje må utvide huset litt grann for å få plass til alle spillerne, så det høres veldig bra ut det. Det eneste du kan ha, det er klærne du har på deg. That's it. Det sier du nå? Ja, kos deg. Så ses vi på den andre siden. Ja, det blir veldig bra. Kos deg også. Ja, så kommer denne tingen her da. Ja. Ha det. Ok. Det var jo litt spesielt, må jeg si. Men det var hans last will, for å si det sånn. Last will, check it out. Last will, eller det siste testamentet, det er navnet på det spillet her. Det er ganske så... påvirket av boka eller filmen Brewster's Millionaires. Det handler da om akkurat det du så innledningsvis. Det er en fyr som arver masse penger, men han må vise at han kan bruke så mye penger. Og det er akkurat det spillet her handler om også. Men du ser, det er ikke moderne tid akkurat. Du har jo en kjære, vi har flosshatt, som heter. Lyktestolpe på gammel vis med, ja, det er lenge før mobilen ble oppfunnet, for å si det sånn. Ja, altså hvis du er litt ung, så skjønner du kanskje ikke at det kommer til å finnes uten mobiltenk og sånn det, bare uten internett. Men, penger har vi nå massevis av. Det er masse, masse penger. Og sånn ser det ut med 3 spillere. Du ser her, det er ganske pene detaljer egentlig. Du ser en fin gammel by i bakgrunnen der, og så har du litt handling og noen handlingskort. Og akkurat samme her med kortet spillepartiet. Plass til så 5 kort, så kan du utvide den hvis du vil. Så er det noen komponenter her som viser litt om damer og hunder og hester og hus. Og selvfølgelig litt mer penger vi skal veksle. For målet med spillet, det er jo da å kvitte seg med penger. Ja, hvordan gjør man det? Jo, du tjener kellnere. Du leier kellnere. Du leier folk som kan litt kontakter på gata. Eller noen som kjenner litt damer, for eksempel det. Eller du kan eie en restaurant og spise der ukentlig eller daglig.
Og selvfølgelig egne kellner til akkurat det formålet. Men kanskje bedre, det er jo da å eie en villa. Det ser sånn ut. Dette er en villa, og når du kjøper den, så kjøper du den selvfølgelig dyrt, for du kan manipulere markedet sånn at de grønne villene er litt dyrere den ene gangen, eller billigere andre gangen. Så her lønner det seg å kjøpe dyrt og selge billig. Og du ser her, her kan du kjøpe for 17 pluss 3, og selge for 5 minus 3. Så du kan gå skikkelig tap på den her. Nå er vi midt i runde nummer 4. Jeg har da fått mine kort, og det er min tur til handlinger. Så da spiller jeg den fysiklisten her. Det koster meg en handling. Men jeg får tilbake 3 handlinger, så jeg tjener 2 handlinger på å spille den. Det gir meg ikke noe gevinst eller tap i form av penger, men handlinger, det er det jeg får gjort. Det må være tid til å gjøre ting. For eksempel så kan jeg da, hva skal jeg finne på her? Jo, jeg må kjøpe denne villaen her. Det har jeg lyst til å gjøre. Sånn, den koster meg 12 pluss 3, det koster meg 15 penger. Sånn, får tilbake 5. Det, og så, ja, nå har jeg ikke plass til mer. Det er vel synd, så jeg må spare det senere, men jeg må kaste ned alle kortene mine. Mine, helt til 2 kort. Skal vi se, skjære, jeg har ikke brukt for kokker. Jeg har fått 3 kokker på samme tur. Det kan skje altså, det er kjipt det. Men så skal jeg i ferdig turen min da. Jeg var ikke til teater. Jo, jeg har skjære, jeg har med dame selvfølgelig, så koster det alltid ekstra når jeg er dame, ikke det? Og så har jeg den villa her. Jeg bruker da 2 dollar på å, eller 2 millioner dollar på å vedlikeholde villaen min. Og den har jeg ikke lyst til å vedlikeholde, for den går automatisk 3 dollar i verdi hvis jeg ikke vedlikeholder den. Det er også det jeg kan bruke for å vedlikeholde. Det er egentlig det jeg får gjort med den her, så jeg får spare opp litt og håper jeg klarer å gjøre den neste runde. Stort sett den eneste interaksjonen som skjer i spillet her, det er på midten av brettet. Her skal vi da sette ut våre hatter eller sendebud på forskjellige ting, og det er alltid bare plass til én hatt om gangen. Det er det du kjenner igjen fra Worker Placement-videoen min. Du setter ut en arbeider, og så får du gunsten der. Men da kan heller ingen andre sette sine arbeidere der. Det er klassisk eksempel på det. Så her handler det om å være først. Men hvis du er først, så får du kanskje lite. Her får du bare én handling og ett kort. Og hvis du er senest ute, så får du 2 kort og 3 handlinger. Men hvis du er litt tidlig igjen, så kan du få 4 handlinger, men ingen kort og bare én hatt. Det er mange ting du må vurdere på denne fasen her. Og da kan du påvirke disse. Du kan ta kort, du kan få ut via plass til flere kort. Du kan manipulere boligmarkedet. Du kan bare bruke penger på teater, du kan få flere kort. Og ja, det er egentlig det du kan gjøre. Viktig å ha rekkefølgen i orden her. Nå er det da satt opp med 3 spillere, så vi har ekstra muligheten her for å utvide kortrekker si. Og så hopper vi bare til den røde sin tur. Han har masse kort på hånden. Derfor er det han kompanjongen her, og kompanjongen her gir han muligheten til å få en mer kort. I tillegg så slipper han å kaste vekk kort i 17 turen til. Så eksempel på hvordan vi kan bruke penger. Åh, den her er kjempefin. Det koster meg en handling, 2 handlinger å spille den, men hvis jeg tar med meg en dame på turen, så koster det ekstra penger. Har jeg i tillegg med meg en hund, så får det koste enda mer penger. Og dessverre så har jeg ikke noen kokk, for de kastet jeg bort i sted. Men 2, 4 og 7 penger koster meg for å gjøre dette her. Det er ikke noe annet eller nei. 7 penger, flott. Der blir jeg glad. Oi. Og så, det var 2 handlinger opp. Og så kan vi se hva vi har igjen her da. En ny kompanjong, jo, men har ikke plass til å spille det. Det er fullt her, ser du. Jeg kan godt gå på en kutsjfart igjen, for det har jo dame med meg her. Jo, jeg kan bruke en handling, 2, pluss en dame, 4 penger. Oi, da må jeg veksle 50-lappen her. Sånn, og så er jeg ferdig med turen min, så jeg må betale mine arbeidere 2, 4, 5, og siden jeg er restaurant, 6, 7 penger bare for å overleve en runde. Det er ikke greit, hæ? Nå har jeg da 41 dollar igjen, ingen eiendommer. Så det er et av problemet med det konseptet her da, det er at jeg må jo selge ting som jeg har. Så han her, duden her, han satser litt på eiendom, ser du. Så han har kjøpt den til 20 og den til 9. Det er jo 29 dollar brukt. Men, jeg må jo selge den senere også, og de her går ikke ned i verdi heller. Det eneste jeg kan gjøre, det er å påvirke boligmarkedet. Så jeg kan ikke ha disse her for lenge. Hvis jeg har den her til siste runde, så må jeg i tillegg bruke, ja, kanskje 23 millioner kroner på en tur, og det går liksom ikke. Så det er viktig å bruke for hva det er verdt. Han her har da hester på gården sin, og må prøve å få en hund til, så kan han bruke den også litt, men det har jeg ikke på hånd. Det var litt synd. Men,
Jeg får ikke noe flere kort heller. Jeg kan egentlig ikke gjøre noen ting. Jeg må se hvordan det sier Lars kan gå på. Ja, så her har vi en stor fest. Denne festen her, den kan du få 6 handlinger. Bruke $17 på en tur. Så faktisk så er det mulig, hvis han har nok handlinger, å selge den. Og så bare ha en skikkelig heidunderingsfest etterpå for 17 millioner. Jeg sier $1 million, det er litt sånn... Det står jo 17 på lappene her, men det betyr jo mer enn det verdien står. Det kommer litt an på hvor i verden du bor også. Men, da bruker jeg en teaterhandling. Det koster en handling. Men, jeg må ha en fin hest i teater, eller på vei til teater, eller finne på en historie underveis. Og bruker $5 på det. Det er også veldig bra. Eller jeg kan gå, bare ta en skikkelig fyllas kveld med gutta. Det er ingen problem. Så hvis du lurte, så ser jeg skalsen sånn ut. Det er leste ville tysk. Men det funker fint om du har tysk spill, for alt er språknøytralt. Det eneste du trenger å tenke på er reglene, som står da på tysk i tilfellet her. Men det kan du finne på internett, til og med på hjemmesiden til de som er laget. Dette er egentlig et innholdende spill. Stort sett på grunn av tema. Det er det som er viktig her, at temaet går fint gjennom, og det er flotte illustrasjoner på kortene. Det er morsomt å gå ut på fest og bruke penger som du aldri kunne gjort i virkeligheten, egentlig. Med mindre du vinner lotto, men det skjer jo ikke. Så da er det fint å ha et spill som dette her, som ikke koster 1 million kroner å kjøpe. Og sånn du kan spille med venner dine og bruke penger og sløse penger så godt du kan, og se hvem som sløser de mest. Men det er et stort problem med spillet her. Det er dette. Det er et hav med symboler. Tenk om du ser det engang. Sånn. Og alle de symbolene her, de står på de forskjellige kortene og betyr forskjellige ting. Nå står det på tysk her, men jeg har også printet ut engelsk, selvfølgelig. Så, jeg begynner å forstå de fleste av symbolene her nå, og hvis du husker godt gjennom det en gang, så gir det mening, altså, men det er ikke noe som utenfor intet er opplagt for de som ikke har spilt det før, eller forstår gangen i spillet. Så det er litt å komme inn i, det er det. Men et par runder ut av de 7 som er mulige, så har du dine. Så er dette spillet anbefaler? Ja, det er ganske underholdende spill, det er det. Det er ikke noe nytt her. Du spiller kort fra hånd, utifra hvor mange handlinger du har. Og så er det denne broker placement-mekanismen da, som måtte skille seg litt ut ifra andre med hva du kan få inn og endre boligmarkedet og utvide, sant? Men det er ikke noe nytt her egentlig. Det er bare at det handler om andre ting. Så hvis du utretter noe annerledes, så er Last Will veldig fint. Hvis du vil ha det neste beste broker placement-spillet, så kan du lete videre. For det er ikke dette. Men hvis du bare har lyst på ren underholdning som folk kan le og ha det gøy og det er ferdig med på en times tid, så er det flott med Last Will. Det var 2 til 5 spillere faktisk, så jeg har ikke fått med 5 enda. Men da regner jeg med å ta i hvert fall litt tid, kanskje 5 kvarter eller noe. Så Last Will, det er absolutt... Jeg tror jeg kommer til å beholde det en stund i hvert fall. Så får vi se hvor lenge, om ikke for alltid. Vi snakkes da. Det var bare spill med taket, ass. Jeg håper du har koset deg. Så ses vi kanskje neste gang.